Jeg synes det er veldig ekkelt at noen kan hacke seg inn i PC-en min så lett, absolutt. Som et eksperiment for svindlegerne har IT-sikkerhetsekspert Thomas Tommernes satt opp et åpent wifi-nettverk. En hacker ville typisk sett hvor du var på internett, hva som sto i mailen din, og kunne kanskje tatt over mailen din og utgitt seg for å være deg. Vi har samlet 8 deltakere som tror de skal være med på en smakstest og besvare noen spørsmål på en nettside. De har tatt med sin egen laptop og vet ikke at Thomas og hans team har satt opp en felle. Velkommen alle sammen. Det var hyggelig at dere kunne komme. Deltakerne våre får utdelt smaksprøver og får beskjed om å logge seg på internett for å besvare spørsmålene der. Hvor mange vil logge seg inn på det åpne nettverket? Da er de i gang der ute. Nå er jo spørsmålet om de logger seg på juksenettet vårt eller ikke. Jeg håper jo at noen kommer til å spørre om et passord eller bruke 4G. Men det blir spennende å se. Samtlige deltakere har valgt å gå mot det uten passord. Og det er en tankevekker. Det er en del mailtrafikk og sånt som går. Vi kan jo se hva de logger på med også. De har jo registrert det i navnene sine, selvfølgelig. Vi legger igjen utrolig mye personlig informasjon når vi bruker internett. Dette kan lett misbrukes hvis det kommer i feil hender. Når noen setter opp et åpent, falsk nettverk, vil all informasjonen gå gjennom hackeren sentral. På denne måten blir hackeren et direkte mellomledd mellom deg og internett, og har derfor full tilgang til dine opplysninger. Hva tenker dere om at vi kunne ha sett alt dere har gjort? Er det ekkelt? Ja, det er det. Ingen peiling om at det ble gjort, og at det heller ikke var så lett.